perfekt. Dette som kommer nå, det ekte vare. Musikk uten datostempling. The real thing. Veldig bra. Kan sitte her på det. Utrolig, utrolig. Jeg sa det var mye uten datostempel. Det tydelig at folk vil ha dette her på det. Ja, det virker jo sånn. Hva skal vi kalle det? Det orgeljazz? Det orgeljazz. No more, no less. Med all respekt for all virtuose spillingen her, så la jeg spesielt merke til fotarbeidet her. Det som å se Martin Skanke med turbogiring. Du, altså, det for å spare penger, eller? Så du slipper bassismen, ja? Det vel et punkt, eller han bassisten som vi tenkte på, han gadd ikke.
Kan du ikke? Nei da, vi, real thing, vi er ute etter den spesielle sounden som man får når man bruker orgelpedal, eller orgelbass da, så det har vi gjort på vår nye CD som er ute nå. Ja, og så får Sigurd litt lengre solor hvis du slipper en bassist. Ja. På en måte, ja. Kan vi se kort her hvordan dette foregår? Nå skal jeg spørre om din landsmann, Kurt Olsson. Hva er det sakteste du har spilt på bass? Ja, det var det raskeste vel. Etter det, så er det bare en ting å si. Vår hovedsponsor, Hagge, han er stark.